Efter 5 års fravær kom den norske regjering torsdag tilbake til Fedrelandet, ombord på 27.000 tonner en Andes, som gled inn på Oslohavn, eskortert av 4 britiske og 2 norske destroyere. 10.000 av mennesker med kronprins Olav og alle våre høyeste hjemmeværende myndigheter i spissen var møtt frem på Vippetangen i det vidunderlige vårværet for å ønske englandsfarerne velkommen hjem. Det ble en opplevelse som i mangt og meget minnet om Amerikabåtens ankomst i gamle dager. Bare med den forskjell at det denne gang dreiet seg om en av de mest betydningsfulle begivenheter i Norges historie, og at stemningen og begeistringen var hundredefold mer intens enn noen gang tidligere. Ombord på skibet befant seg foruten regjeringen omkring 50 diplomater, deriblant den amerikanske og britiske ambassadør i Norge, samt de fleste medlemmer av regjeringens administrasjonsapparat i London, i alt ca. 700 mennesker. Her kommer regjeringen nedover landgangen med statsminister Nygaardsvold og utenriksminister Trygve Lie i spissen. Efter Lie følger stortingspresident Hambro. Gjensynsgleden var stor og umiddelbar, håndtrykk, omfavnelser og strålende ansikter hvor man vendte seg hen. Hjemmefrontens leder, høyesterettsjustitiarius Paul Berg, talte og sa blant annet: på vegne av dem som har vært hjemme i disse årene, hilser jeg Norges statsminister og hans kolleger i Kongens råd velkommen hjem. Ordfører Gerhardsen takket regjeringen for dens innsats i landets frihetskamp. Og så kom statsminister Nygaardsvold, som takket for den mottagelse regjeringen hadde fått. Det er sagt mange pene ting om regjeringen og dens innsats, uttalt han blant annet. Men vi vet med oss selv at det arbeidet vi har kunnet gjøre, det ville ikke ha betydd noen ting i frihetskampen hvis ikke hjemmefronten hadde stått så sterk og utvist et slikt samhold som den har gjort i disse årene. Efter den høytidlige mottagelsen på kajen dro hver til sitt. Men først kjørte englandsfarerne i samlet kortesje innover festningsbryggen og opp gjennom byen. Karl Johan, hele Norges hovedgate, opplevde atter en av sine store dager med endeløs jubel fra de tettpakkede folkemassene der det lange toget av biler dro oppover. Og slik så Karl Johan ut, da politiet slapp trafikken løs igjen, og folket gikk tilbake til sin daglige gjerning efter en uforglemmelig stund.